Ok, i denne videoen så skal jeg snakke om et stykke som heter En folkefiende, laget av Henrik Ibsen. Det jeg skal fokusere på i dag er et veldig viktig moralskt dilemma som er sentralt i En folkefiende, og som også viser seg i andre fiksjonelle verk og til og med vår egen verden. Men før jeg kan begynne å forklare videre inn i det, så vil jeg ta og starte med å forklare hvordan verden i En folkefiende funker. Så En folkefiende er satt opp rundt hovedkarakteren Dr. Stockmann, som har en stor innflytelse over pressen og generelt befolkningen. Og han finner nemlig ut at et av badestedene til denne byen har blitt infisert, og de som bader kan dø av det. Det som gjør dette så veldig dilemmaaktig om man skal gjøre det eller ikke, er nemlig det at i byen så tjener de mesteparten av inntektene deres fra disse badestedene. Og om man da tar og varsler, så må disse badestedene bli stengt ned til de kan fikse opp i det. Så da er dette dilemmaet han sitter med. Han kan velge å varsle folket, som da vil lede til at de som ville brukt badet kommer ikke til å dø, fordi de ikke bruker det, men byen kommer til å miste utrolig mye penger. Eller han kan være helt stille. De som bruker badet kommer til å fortsette å dø, men byen tjener masse penger. Så igjen, dilemmaet er folk dør, men mange får mye penger, eller folk dør ikke, men mange mister mye penger. Og hva som er rett eller galt i dette er jo utrolig vanskelig å si, fordi om byen da ikke får noen inntekter, så kan jo det lede til at mange flere kan potensielt dø eller lide generelt, fordi de ikke har penger. Et annet fiksjonelt verk som også viser et lignende dilemma, er et spill som heter Judgment. I dette spillet så er det satt opp et slikt moralsk dilemma. Noen leger forsker på en medisin som kan potensielt redde millioner av liv og tjene millioner av kroner. Men det viser seg at de ikke klarer å produsere denne medisinen raskt nok, så de må begynne å teste det på mennesker. Men i prosessen av å teste det på folk, så dreper de dem, fordi kroppen ikke klarer å håndtere medisinen. Så for å da kunne fortsette å forske på medisinen, så må de teste det på flere og flere mennesker, som leder til at mange dør på grunn av dette. Hovedkarakteren i spillet har som mål å opplyse befolkningen av hva som skjer, og sette en stoppe til denne mennesketestingen. Så da er dette dilemmaet personen som spiller blir presentert med. At folk dør av å bli testet på, men man kan potensielt tjene utrolig mye penger og redde utrolig mange liv. Eller alle de som blir testet på vil ikke dø, fordi de som forsker på det blir essensielt eksposert. Og de kommer da til å ikke dø, men da kommer vi til å ikke tjene alle de pengene, og folk kommer til å fortsette å dø som har den sykdommen. Så hva er riktig og hva er galt? Utrolig vanskelig å si. Men en måte vi kan ta og se på hva i det minste de fleste folk svarer, er å se på enda et lignende eksempel som du kanskje til og med har hørt om, som heter tralleproblemet, eller the trolley problem på engelsk. Tralleproblemet fungerer slikt. Du sitter med en spak foran deg som kan endre veien en tralle går. Foreløpig så går trallen rett mot fem stykker. Om de blir truffet av den trallen, så kommer de fem til å dø. Men du kan dra i denne spaken,
og gjøre sånn at trallen går en annen vei. Og da kommer trallen til å heller drepe en person. Så da er valget, la fem dø, eller drepe en. Og det var nemlig gjort en studie på hva folk svarte, hvor det var Max Planck Institute for Human Development, spurte over, tror jeg det var mellom 70 og 90 000 mennesker over hele verden av hva de hadde svart. Og det viste seg at i Vesten så var det utrolig vanlig å si at du hadde tatt og dratt i spaken, sånn at den ene personen hadde blitt drept for å redde de fem andre. Men i Østen så viste det seg at det var mye flere folk som ville heller da valgt å latt de fem dø, i stedet for å drepe en. Nå, det viser seg at det kan være en grunn i dette som ligger nemlig i kulturen til folk. I Vesten så er vi er mer opptatt av konsekvenser. Vi er mer, ja, utilitaristiske. Altså at man har en mye sterkere forbinding til den filosofiske ideologien utilitarisme, ja. Hvor det essensielt går ut på å gjøre sånn at det er best mulig for mest mulig folk. Hvor det da hadde gitt mening å ofre en person for å redde fem. Og i Vesten så er det veldig mange som kommer seg bak denne ideen og tenker at ja, konsekvensen er viktigere, hvor vi kan da redde flere mulige folk. Hvor for mange så er det rett og slett et spørsmål av matte. Du kan offre en person for å redde fem, derfor gir det mening. Konsekvensene stemmer for dem. Men i Østen så er det ikke slikt. Der er det en mye større fokus på handlingen. Dette kan være mulig at komme fra kulturen i hvordan handlinger har utrolig mye vekt bak dem. Hvis du for eksempel ser til buddhismen, hvor karma er en veldig stor ting av det, hvor karma går ut på at om du gjør gode handlinger, vil bra ting skje med deg i ditt neste liv. Så da kan man trekke det til at i Østen så er man mer opptatt av handlingene en gjør, hvor det da kan bli sett på som en bedre handling å la noen dø enn å drepe noen. Men det ble nemlig gjort enda en studie på trolleproblemet i USA. Og den er mye mer spesiell. Det er nemlig en YouTuber som heter Visos, som har et program som heter Minefield, som går på YouTube. Og i, det var første episode av sesong 2, så tok han og testet trolleproblemet, men han gjorde det på ekte med folk. Nå, de som var med på studien, de visste ikke hva som skjedde, og de var helt overbevist over at om de dro i den spaken, eller ikke dro i den, så kommer noen til å dø. Og det var da, dette er jo en ganske kontroversiell metode å få ut resultatet fra studiet, fordi det kan potensielt gi langvarige traumer på de som er med i det. Men de bak denne studien valgte forsiktig hvem som hadde høy mulighet for å kunne rett og slett få det bra av å gjøre denne studien, hvor de kan lære om seg selv og menneskelig oppførsel. Og de da endte opp med 7 personer. Og av disse 7, merkelig nok, så var det bare 2 som dro i spaken, hvor 5 gjorde ingenting. Som er nøyaktig det motsatte av hva resultatene viser hvis du bare stiller noen spørsmål i USA. Og her kan man argumentere for at ja, men det var en alt for liten gruppe av testsubjekter, som det er et argument med bra vekt bak det. Men jeg føler at enda så
viser det noe i at om du setter noen i den situasjonen, så er det fullt mulig at de har en helt annen mening enn hva man tror en har. Men allikevel så er det en forskjell på nøyaktig hva en mener er galt, eller hva som er riktig. Og det kan være fullt mulig at ligger i kulturen til folk, som vist ved studien, hvor folk svarte veldig annerledes ut fra hvor de kommer ifra. Og det er dette jeg prøver å komme fram til, av hva som er riktig og hva som er galt. Og som vi har sett fra studiene, så er det er aldri en sånn stor majoritet som velger det ene svaret. Og det viser seg at det er kanskje ikke et riktig svar på dette spørsmålet. En kan mene om noe er riktig, men om et valg er objektivt riktig, tror jeg ikke det er en mulighet for. Det er vel derfor det heter et dilemma. Og du kan se på for eksempel, hvis du stiller noen spørsmål av la fem dø eller drep en, så er det noe mange gir forskjellige svar på. Men om du gir dem noe som hva er 1 pluss 1, så gir alle sammen ett og samme svar. Dette dilemmaet har med kultur å gjøre, egne meninger, kanskje religion har noe å si, egne opplevelser, hvor mange ting kan ha en påvirkning på hva man mener er riktig eller galt. Og det jeg prøver å komme fram til med det, er at om noen andre har andre meninger enn det du har på for eksempel slike dilemmaer, så vil jeg at du skal respektere denne meningen. Fordi, som sagt, at det kommer fra så utrolig mange potensielle grunner, og vi alle sammen leder helt forskjellige liv med helt forskjellige opplevelser, hvor vi vil da ha helt forskjellige meninger i for eksempel spørsmål som tralleproblemet. Så respekter at det ikke er et konkret, objektivt riktig valg, og respekter andres subjektive meninger i for eksempel disse dilemmaene. Og hvis du vil være en enda bedre person, så kan du ta denne tankegangen av respektere andres meninger videre til andre ting enn hypotetiske dilemmaer. Så da vil jeg bare konkludere med det, og si takk for meg.